Da neste intervjuetaler Grunde Almeland, stortingsrepresentant fra Oslo, og Erik Falkenstein kan gjøre seg klar. Vær så god, Grunde. Kjære landsmøte, barn som vokser opp i Norge er heldige, stort sett. De fleste av oss har vokst opp i hjem med kjærlighet, med voksne som bryr seg, folk som vil vårt beste, tar vare på oss. Og alle familier er forskjellige, og ingen lever helt perfekte liv, men de fleste kan se tilbake på mange gode minner fra sin oppvekst. Men dette gjelder ikke alle. Noen av de vondeste historiene jeg vet om, er fortellingen om barn som opplever vold, overgrep eller omsorgssvikt. Barn som ikke får det mest grunnleggende alle har krav på, trygghet og omsorg. I Norge så stiller vi opp for disse barna. Det norske barnevernet går inn i mange svært vanskelige situasjoner, og veldig mange får den hjelpen de skal ha. Men alt for ofte så hører vi historier om barnevernet som svikter. Historier om at hele systemet rundt barna ikke fanget opp problemene, eller enda verre, så problemene, men ikke gjorde noe med dem. Som stortingsrepresentant så har jeg hørt barn fortelle selv om hvordan oppveksten ble preget av et system som ikke strakk til. Ungdom som strever med å møte morgendagen, som har vanskelig for å stole på oss, fordi vi ikke var der for de. Vi vet at barns rettigheter brytes systematisk i flere kommuner slik situasjonen er i dag. Og det kan vi ikke akseptere. Da vi hadde ansvaret, så fikk vi tatt flere grep for barnevernet. Vi løftet det på den politiske agendaen i kommunen, og heldigvis så viderefører regjeringen nå flere av tankene fra vår barnevernsreform. Men de tar ikke det neste skrittet. Det er mer jobb å gjøre. Vi må se fremover. Derfor vil jeg neste uke fremme flere forslag på Stortinget. For det første så vil jeg ha en ROBEK-liste for barnevernet. Staten må kunne gripe inn overfor kommuner som systematisk bryter barns rettigheter. Det skal fremdeles være kommunenes ansvar, men når alt svikter, så kan ikke staten sitte stille og se på at barns rettigheter ikke ivaretas. For det andre så må det endelige ansvaret for at barns rettigheter brytes ligge hos regjeringen og hos én statsråd. I dag så pulveriseres det ansvaret. Derfor foreslår jeg å utvide mandatet til undersøkelseskommisjonen for helse- og omsorgstjenesten. Da vil alvorlige forhold bli rapportert, og ansvaret det vil bli plassert. For det tredje så må vi sørge for at kommunene får de pengene de trenger for å faktisk utføre oppgavene sine. Og da er det de beregningene som brukes i dag, de ser vi at treffer ikke godt nok. Konsekvensen er at barn blir skadelidende fordi systemet ikke fungerer. Og for det fjerde så vil jeg sikre nasjonale klagemuligheter for barn. Nå i våres så valgte Stortinget å avvise forslaget fra Venstre om å gi norske barn mulighet til å klage på rettighetsbrudd inn til FN. Og når Stortinget velger å ikke gi barn denne klagemuligheten, så må vi i det minste sørge for at de barna har muligheter her i Norge. For vår oppgave skal være å gi alle barn og unge trygg oppvekst, for bare da kan vi ta Norge fremover. Takk, Grunde. Neste